spise pølsemat og shotmat hele tiden. Han blir så doven og så lat og veldig tykk i magen. Men den som spiser gulrøtter, knekkebrød og peppernøtter, dette bør bare og korrut og persille. Han blir så passe mett i magen og så lystlig hele dagen og så lett på bena han ikke kan få stille. Den som vil ha bare shots og spise sine venner, han blir så doven og så trøtt og får så stigge tenner. Men den som spiser gulrøtter, knekkebrød og peppernøtter, titter bare og bjørner bare og korrut og persille. Han er så snill med å ta skjene og får med gode denne og får like fine tenner som en krokodille.